Viljar, du tar også springer opp i svingen og demper resten av bilen. Ja, vink dem ned. Pass på å kaste deg ut! Pass på å kaste deg ut! Thank you.
De tatt mager nå. Og så minner meg på at jeg skal levere kamera. Yeah.
Thank you.
En må ned og vinke biler. BK. Thank you.
kommer jeg til. Brems til bilene, BK. Jeg er på vei. Jeg er på vei. Hvor i helvete er handskene mine? Helvete, hva skjer her nå? Har du ikke sekken din, eller? Inn til kanten. Det kommer bil snart. Hvor i helvete er handskene? Jeg vet ikke. Det er sikkert lov med handskene mine, hvis du vil. Hvor de klarer etterpå andre siden. En bil til! Kom en bil til! Kom en bil til! Å, fy faen. Hvor i helvete er handskene mine? Kom to bil til! Ja.